Hvis en ønsker å få noe gjort her i verden, så er en jo helt avhengig av å jobbe med bra folk. Det gjør Forut. I Nepal så finnes det en organisasjon som heter Child Workers in Nepal, CWIN. Der jobber det en kar som heter Subot, som er veldig kunnskapsrik, veldig artig og som byr på seg selv. Kom an, Mulva! Yeah! Yes! Om mane pe me hon. Like this. Om mane pe me om mane pe me hon. Om mane pe me hon. Om mane pe me. Oh, you're the beauty. So it goes like this. Se på dette. Himalaya bak der. So namaste and welcome you all to the hotel end of the universe. So that's it.